Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny vlogg, en ny vloggmess. Nå skal vi snart stikke på trening hvert øyeblikk, men jeg tenkte vi kunne åpne kalenderen først. I dag er det fjerde. Hæ? Fjerde. Der! Fire! Ta! Gjette hva det her er. En slags øyemaske eller noe sånt, kanskje. Ikke dumt, ikke dumt, ikke dumt. Et flakslåd. Sammen med en liten sjokkis. Oi, oi. Ok, let's skrape og se om jeg blir millionær. Det hadde vært fryktelig nice. Og fikk se deres hjerte litt i halsen, for det så ut som faktisk vondt. Nei, det gjør det ikke. Det ser alltid sånn ut, og så er det så langt ifra. Men, jeg vant 25 kroner! Altid hvis jeg vinner 25, så tar jeg med denne tilbake, så får jeg et nytt bett. Hvem gjør ikke det? Fredrik har fridag, så han skal slappe av, det skjønner jeg. Og så skal jeg ha trening nå. Vi skal møte en venninne der. Så det blir bra. Så skal jeg tilbake litt med, og stikke. Fy søren, det er kaldt. Jeg trenger en genser over, tror jeg. Fordi det her går ikke an. Men, så er det trening. Jeg har faktisk blitt litt lei av havregrøt nå, så det er på tide. Skal jeg spise det? Jeg spiser nå hver dag i sikkert et halvt år eller mer. Så jeg skal faktisk koke litt egg i dag, og ha det på litt sånn knekkebrød med avokado, tomat og agurk. Og litt sånn kalkunskinke. Så det blir frokost i dag. Så mens eggene kommer til å koke nå, så skal jeg ta med en dusj, og så spise når jeg har dusjet ferdig. Nå sitter jeg og redigerer litt, men ja, jeg tenkte bare å si at i sted så dessverre så fikk jeg filmet hele økta vår. Når jeg er på trening så blir det fort at det bare blir fokus på å få trent, liksom. Så jeg fikk bare filmet en 3 skulderøvelse eller noe sånt her, men vi hadde vel en 4-5 skulderøvelse og en 4-5 ryggøvelse. Og så gjorde vi det i supersett. Så ja, sånn at jeg ikke vet det. Men fikk jeg bare filmet litt. Så, ja. Så da har jeg fått ordnet meg, jeg har kledd på meg. Så jeg skal snart dra ut en tur. I dag kjørte på oss med røde løpper. Det er ikke særlig ofte, men jeg tenkte at det gikk an i dag. Litt sånn røde løpper. Røde veske, røde negler. Men ja, vi skal i hvert fall snart dra av gårde. Så vi skal på julemarkedet, tenkte vi. Men altså, det er jo ikke særlig fint vær i dag. Det er skikkelig sånn. Det er grått vær. Så det er litt kjedelig å bare håpe at det ikke kommer til å begynne å regne noe mer, men ja. Vi har på med den genseren viser dere, veske, Nelly, sneakers og en kåpe. Jeg
bør egentlig se helt streng ut når jeg lømmer sitt. Streng? Fredrik var på sånn julemarked med jobben sin i går. Og så han lagt igjen brente mandler i bilen. Å fy søren så god den er. Wow! Den er farlig god. Jeg må stoppe. Nå går vi til julemarkedet igjen. Vi skal ta en liten titt. Jeg har også lovt å kjøpe noen julekuler til Selina, så vi skal se etter det. Skal vi ta bildet? Det koster 5 euro da. Er du fristet, Fredrik? På vei hjem så åpnet opp en helt ny sånn takeaway sted i byen. Asiatisk da, så vi er skikkelig sultne, så vi tenkte vi bare skulle ta med det. Wow. Dumplings. Dumplings. Og her har de tatt, vi har bestilt med and, med ris og grønnsaker. Så er det godt. Åh! Det går an å si noe nå! Jeg har ikke sett på meg selv enda, jeg har spist mat. Jeg tenkte ikke over det i stedet. Du tenkte ikke over det? Jeg så det, men så... Jeg har rød leppestift i hele trynet. Ja, i hvert fall spiste jeg noe ganske, jeg har ikke akkurat sett meg i sneile, så denne rød leppestiften her har kommet overalt. Det er flott da. Men nå, folkens, jeg har en video som skal ut hvert øyeblikk, så jeg er nødt til å bare få gjort den klar, og så blir det en ny video, så bare sette ned og redigere litt rann. Ok, folkens, nå er det ganske mange timer senere, og jeg har alltid satt og redigert veldig lenge. Og så endte opp med at jeg og Fredrik hadde solgt på litt serie nå, herlighet. Vi begynte seg på sesong 2 av The Sinner, og The Sinner sesong 1 var helt sykt bra. Og den sesong 1, nei, sesong 2 nå. Fy søren spennende, altså, jeg klarer ikke å stoppe, liksom. Det er så bra, synes jeg har lyst på en bra serieanbefaling, som er skikkelig sånn her nå, litt sånn mindfuck, holdt på å si. Så må dere virkelig sjekke ut den. Men nå skal jeg egentlig bare få pusset hendene og lagt det. Og så blir det en ny dag i morgen. Så tusen takk for at du så på. Og så ses vi veldig snart i min neste vlognes video. Ha det bra!